For på skolen så lærte vi at vi var heldige som vokste opp i et av verdens mest likestilte og rikeste land, og at fattigdom mer eller mindre var noe som fantes ute i verden, i Afrika veldig ofte. Men jeg fikk ikke det helt til å stemme med min realitet hjemme. Så jeg visste vi var heldige som bodde i Norge, men jeg hadde en mamma som ikke kunne tygge mat fordi hun ikke hadde tenner. Når komfyren vår gikk i stykker hjemme, så kunne ikke vi gå og kjøpe en ny. Så vi stekte frossenpizza en wok, som ikke hadde sett så veldig mange andre gjøre. Så siden vi var, eller hadde en annen opplevelse enn det jeg fikk presentert på skolen, så tenkte jeg jo at da må det være noe galt med oss. Lette faktisk etter å tegne symptomer på at jeg var dum, eller at mammaen min var dum. Og dette var jo formet ut fra på en måte samfunnets blikk da, på de som ikke får det til i Norge. Så mitt viktigste mission ble jo egentlig å skjule for omverdenen hvordan vi faktisk hadde det, og ikke snakke om det. For hvis vi gjorde det, så straffet det seg veldig ofte da, med stigmatisering eller umyndiggjøring og sånne type ting. Det er mye, mye, mye større forskjell på folk her i landet enn det som på en måte en del av den kommer frem i den offentlige debatten. Dette er det største demokratiske problemet vi har. Det er at den nedre halvdelen omtrent ikke kommer til ordet, omtrent ikke finnes, og har veldig lite innflytelse, proporsjonalt med hvor mange mennesker det snakker om. Dette er helt katastrofalt. Det er ikke største demokratiske problemet i Norge, er jo ikke minoritetenes vei inn i offentligheten. Det er halvparten av befolkningen. Er nesten ikke til stede. Og det gjenspeiler seg i politikken. En ser forskjellene øker. Statistikkene for inntektsutviklinger og sånn i Norge er jo helt forferdelig. Det er den mest velstående perioden i landets historie. Egentlig nesten i noe lands historie. Hvertfall hvis du skal se på den jevne befolkning, så har man fått, så øker forskjellene. Og ikke litt, men dramatisk. Mm. Vi har hørt i dag om en dyr tid. Det har vært egentlig et gjennomgående tema helt siden vi på en måte pandemien slapp litt taket, og vi skulle tilbake igjen på beina. Men der også er det jo slik at de som i utgangspunktet hadde det ille har fått det veldig mye. Det er en dyr tid for den nederste 30% av befolkningen. For resten så er det en ubekvem periode med litt omdisponeringer. Det er det dette jeg snakker om. Men hva tror du?